I denne serien er det sinnes fornyelse. Fatt et annet sinn og omvend deg, så husvalenes tid kan komme til deg. Det er noe med det sinnet vårt som kan løpe løpsk. Jeg det forrige programmet med å si at Vi kan ikke smigre Gud. Vi kan høre veldig overbevisende i våre bønner mange ganger når vi dikterer Gud i våre bønner, og det ønsker ikke Gud at vi skal gjøre. For sinnet vårt det røper vårt, og det røper oss. Så vi kan ikke diktere Gud på noen måter. Vi kan ikke overbevise Gud, men vi kan heller ikke overbevise mennesker ut ifra våre tankebindinger og hva vi mener. Gud sier at ordet er levende og virkekraftig, og det blir det vi sier. Men det har, må ha, Guds ordet først ha gått gjennom vårt eget hjerte før det går ut av vårt munn, gjennom vårt sinn. Mange ganger så siterer vi Guds ord, og så blir det nesten som stein for brød. Og Gud ønsker ikke at vi skal slå i hjel hverandre med Guds ord. Og Jeg tror det er derfor mange ganger at vi har sett lite til vekkelsen, for vi har brukt ordet. Som stein for brød. Som jeg har sagt tidligere, at sinnets fornyelse det er også er en viljes beslutning. Jeg velger å la Gud få lov å komme inn i mitt sinn. Jeg velger å ta Guds ord på alvor. Jeg velger å ønske at mitt sinn skal leve i fornyelse. Og at jeg skal, at jeg skal få en overføring ifra et godt og vakkert hjerte. Ikke et hjerte som er bare fylt med tomhet. For ut ifra mitt hjerte kommer ord. Det er der ting blir liggende først. Og Så gjør de sin gode grobunn i mitt sinn, og så kommer det ut av min munn. Jeg vil at sinnets fornyelse skal skje ved at jeg tar en bestemmelse og sier:" Herre, la mitt sinn være vendt mot Herren. Skritt for skritt kan jeg ta mitt sinn til fange, og så kan jeg da gi det til Gud. Det står i Bibelen om et sted som heter Berøa. At når de leste Bibelen i, i, i Nytestamentet, så var de så enig med ordet. Men likevel, så står det det, så gikk de hjem og gransket Skriften for å se om det var slik det hadde sagt det. Og sånn skal det være med oss òg. Vi skal ha altså, en, teft, en åndelig teft i våre hjerter. At uansett hva som blir sagt til oss, så skal vi faktisk få lov å granske det om det er sant. Når noen folk kommer og gir deg ord eller en profeti eller noe, så skal du få lov å granske det. I verden i dag så er det en sann med spiritisme og okkultisme. Og De kan også komme med ord til deg som kan være med på å binde ditt sinn. Det var noen som sa en gang til meg det at uh, 'Du kunne jo bare begynne å gjøre det og det, for du, du tar det jo så lettvint.' Så begynte jeg å tenke. Jeg begynte faktisk å skolere meg. Og Jeg tok anatomi og fysiologi, og jeg tok masse fag. Og, og, og jeg var glad i kost, og jeg tok kost og ernæring og det ene med det andre. Fordi at folk sa at du, du, du er liksom flink på det der, du, du, du burde kanskje bli lege eller psykiatrisk sykepleier eller noe. Og Det, det festa seg i mitt sinn. Men vet du hva? jeg ble det aldri. Det var fordi at sterke personligheter mente det at dette hadde vært bra for meg. Det kom egentlig en sannsiger inn med et sånn profetisk ord til meg som ikke var fra Gud i det hele tatt. Saken var den at Gud hadde kalt meg som forkynner for fra jeg var 17 år. Og når Gud fikk lov å rense mine tanker og mitt sinn, så kjente jeg at Herren sa, 'Jeg har gitt deg et kall i livet som du skal gå på.' Men det jeg måtte gjøre da det var det at jeg måtte rense mitt sinn fra de profetiske ordene eller de sannsigere ordene jeg hadde fått i mitt sinn. Jeg måtte gi det til Gud. Så mitt hjerte og mitt vitnesbyrd måtte jeg gi tilbake til Gud. At jeg måtte få en berøring i mitt sinn av Gud. Det som er så fantastisk, det er at man tenker at «Ja, bare at jeg har lest litt i Bibelen, så blir jeg forandra i mitt sinn. Men Gud ønsker at vi skal bruke fornuften vår så. Vi må ikke legge den til siden. Vi har jo lært fra vi var små du skal ikke stjele, du skal ikke lyge, du skal ikke gjøre ditten eller datten. Vi kan egentlig ikke stole på vår egen samvittighet. For begjæret i mennesker det ligger så latent i alle sammen at før vi vet ordet av det, så har kanskje en løgn eller begjær kommet ut av vårt liv. Derfor vil Gud at vi skal være hele i vår ferd, til ånd, sjel og kropp. Jeg husker Det var en mann som hadde vært narkoman, og han ble en Og Det første han gjorde dagen etter at han ble kvissen Han var så lykkelig. han var så glad. Og De som hadde bedt for han sa at det er veldig viktig at du går i en menighet, at du får et omsorgssenter, at du får gode venner og gode relasjoner, men fremfor alt at du får deg en bibel. Det er veldig viktig, for det er Guds ord, og på den måten kan du lære deg å lytte når Herren taler til deg. For Da må du ha Guds ord på innersida, så at Gud har en kobling, at du kjenner igjen Gud når du kjenner han igjen i Guds ord. Det mannen gjorde, han står tidlig opp om morgenen og venter til den kristne bokhandelen åpner, så går han inn og så stjeler en bibel. Det var jo helt utrolig fantastisk. Han var så glad, og han begynte å gå på møte. Han krota i Bibelen, nota bene, dette er viktig, dette må jeg få mer av. Og Så gikk han på talestolen eh, i en menighet, og han hadde lyst til å ha et vitnesbyrd. Idet han går opp på den talestolen og skal ha et vitnesbyrd, at han er blitt forvandla i Gud, så sier han det. 'Jeg trodde jeg skulle bli forvandla med en gang.' Og bli bare sånn superhellig som alle de der kristne liksom skal være. Så gjorde han sånn hermetegn. Og idet han gjorde det, så skulle han åpne Bibelen. Så sa han. Men én ting har jeg glemt, at det står i Bibelen om at vi skal være som et tre plantet ved rennende bekker, som gir sin frukt i sin tid. Det holder ikke opp med å gi frukt selv i tørre tider. Så tenkte han, er vi et tre? Har vi frukt? Så gikk han inn i Bibelen og fant ut at det står om åndens frukt. Disse åndens frukter – fred og glede, sakmodighet, barmhjertighet og alle de her tingene der. Så opplevde han det at, Men det han hadde gjort, det var jo ikke rett. Der og da på talerstolen sier han jeg må bekjenne en synd. Jeg har ikke tenkt på den som synd, men jeg stjal denne Bibelen. Da hadde han vært kristen ganske lenge. Så det han gjør Dagen etter går han tidlig om morgenen til denne bokhandelen. Så sier han 'Du, jeg må bare erkjenne en sak og bekjenne en synd for deg.' 'Ja vel', sa dama. Hun var jo vant til at mange kristne kom inn i bokhandelen og bekjente synd. og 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 kjøpte bøker, hva er god for meg, og, og, og sånne ting, og forskjellige bibler med farger på og, og så sier hun, 'Ja, hva vil du bekjenne?' Så sa han det at du skjønner det at Jeg hadde tankebygninger i mitt hode før i livet, for jeg var faktisk ganske liten, at det er helt greit å stjele. Det er ingen som har sagt til meg at du må ikke stjele. For min mor stjal. Min far stjal. Vi var narkomane. Jeg var narkoman. Vi gjorde alt hva vi kunne for å få tak i penger for å leve som narkomane. Det var helt greit å stjele. Det var liksom i systemet. Så når jeg ble en kristen dagen etter, så stjal jeg denne bibelen, for det var i systemet. Da sa den dama til han, 'Men da skal jeg be for deg', om at du må omvende deg i ditt sinn. Vi må ha en daglig, en stadig omvendelse i vårt sinn. For det kan komme tanker og ord i vårt sinn som ikke er fra Gud. i Det hele tatt. Det kan komme selviske tanker og, og egoistiske tanker som har bare med kjødes gjerninger å gjøre. Det skal ha, skal ha hele tiden. Så denne gutten der han lærte det at uansett om vi er frelst, at vi har nesten en dato at vi er blitt tristen, så trenger vi sinnes hver dag. Det står om at vi skal fatte et annet sinn. Det betyr faktisk at vi skal snu oss og omvende oss fra de tankene kanskje vi kanskje hadde i går, som var så naturlig. Men når vi nærmer oss mer Gud, så er de kanskje ikke så naturlige. Da stjeler vi ikke lenger. Sinnesfornyelse skjer ikke over natta. Og vi kan sammenligne det med åndens frukter, som jeg nevnte. fred og glede. Det tok ei stund faktisk, fra jeg ble en kristen, til jeg kjente på det som kalles for fred i mitt indre. Fordi at jeg hadde hatt så mye ufred som ungjente i det okkulte. Men det var en bestemmelse jeg tok. Jeg ba til Gud om at jeg måtte få Guds fred i mitt hjerte. Herren sa at det er en åndens frukt glede og fred. Det er en bestemmelse jeg tok i mitt hjerte. Men ikke bare det. men at Jeg ønsker å ha en ny moral i mine tanker. For å, at det kunne gripe det som har med Gud å gjøre. Så lenge mine tanker ikke var reine og ut av sentrum, fra Guds tanker og det Bibelen sier om både moral og andre ting, så måtte jeg virkelig ha runda med Gud og si Er det synd? Er det synd? Er det galt? Er det rett? Men da slipper og, og mase om de tingene der. Når vi vet at vi bare tar til oss Guds ordet, Gud, skjerp du min samvittighet. For min samvittighet, han kan være der etter der jeg vokste opp. Som denne gutten der som var narkoman. De var vant til å stjele. De var vant til å lyge, De visste ikke om noe annet. Og så langt gikk hans samvittighet. Mange ganger bruker Kristen å si ja da, men Gud tar seg liksom av huet mitt. For at jeg har jo, han har jo gitt meg en samvittighet òg. Men hvis vi skal bare tenke på den måten, så negler vi Guds ord, der Gud sier om sinnesfornyelse. Det vil bli et resultat av våre handlemåter og handlemønster. Der vi ikke har innvendige karter i orden med Gud. Det står noe nydelig i Romene 2. Det står om at vi har et sinn vi skal ta vare på. Jeg tror Jesus brukte mye tid med disiplene når det gjaldt sinnets fornyelse. I Johannes 4,35 sa han 'løft deres øyne og se på marken', at de allerede er allerede blitt hvite til høst. Hva betydde dette? De var jo ikke noen bonde. Hvorfor skulle de se at marken var hvite til høst? Men Gud han bruker mange ganger sånne naturlige bilder for at disiplene skulle skjønne i sitt sinn, i sitt hode. At, at Jesus kommer snart tilbake. Han snakker om at det er en høst. En innhøstning til Guds rike. Og Da snakka han i sånne naturlige termer som de skjønte. De så gjerne at høsten var hvit. De, de var gjerne snart høst, at de skulle høste inn grøden. Men de skjønte ikke så mye ut av det. Men de la det på sinnet sitt. Og det er det jeg bruker å si som jeg måtte si til søstera mi. Okay. Om du ikke forstår alt som står i Bibelen, om ikke du forstår alt som blir preika. Det er greit, men legg det bare på sinnet ditt. Så lenge det har med Gud å gjøre og Den hellige ånd, så lenge det er rent ifra Guds tronrom, så bare legg det på sinnet ditt. Det er fordi at vi ikke skal være begrensa i Den hellige ånd. Så blant disiplene de var det også mye rivalisering, sjalusi, maktkamp, misunnelse, musin, eh, tyveri, gråt og dårlige holdninger osv. Peter, Peter, Jakob og Johannes var selvskrevne, som var ledere der og da. De fikk oppleve at de var på Jesus' sin bønneplass og Jeg tror det er der Gud vil gi oss sinnesfornyelse, at vi kommer på en bønneplass med Gud, der Gud får være aleine med oss, at vi kan bli så stille i våre tanker og i våre følelser. Gud sier at vi skal fatte et annet sinn. Jeg opplevde at jeg fikk en drøm. Jeg drømte det at jeg hadde et hus med en kjeller. Jeg våkna litt om natta og jeg, hm, jeg drømte at jeg hadde en kjeller. Jeg har ikke noe i kjeller. Jeg bor i rekkehus uten kjeller. Men så sovna jeg igjen. Men før jeg sovna, så kjente Jeg Den hellige ånd sa i hjertet mitt.: Jeg vil gi deg en drøm, en profetisk og en åndelig drøm. Jeg drømte da at jeg gikk ned i en kjeller. Mens jeg gikk ned i denne kjelleren der, så, så jeg det at huset mitt til min store forundring sto på noen store stolper og at det sto, var bygd på et fjell. Jeg satt meg i trappa ned til kjelleren. og så, Denne kjelleren hadde ingen vegger, men jeg hadde noen store stolper som huset sto på. Mens jeg satt der i trappa, så tenkte jeg hm, hvor fantastisk at dette huset er bygd på fjell. Jeg så litt over kanten, så så jeg at det ulte rundt huset. Sjøen piska opp mot dette fjellet, men den nådde ikke inn under dette huset. Det hadde ikke sjans, for huset var bygd på fjell. Når jeg plutselig skulle begynne å se på de stolpene, så hadde de navn. De heter 'Profetenes', 'Apostlenes' og 'Profetenes lære'. Så jeg tenkte jeg hm, at det er det som står i Bibelen, at vi skal forholde oss til apostlenes og profetenes lære. Hva betyr det egentlig? Jo, Gud viste meg at dette huset, det var mitt eget hjerte. Og at mitt liv skulle være bygd på profetens og apostelens lære. For selv om det kom en storm imot meg, så ville jeg, som et hus på jorda, være bygd på fjell og ikke bygd på sand. Det står i Bibelen det om at hvis et hus er bygd på sand, så vil det rause hvis stormen kommer. Men hvis huset ditt er bygd på fjell, så vil det stå støtt, selv om stormen kommer og raser mot huset. Vi skal passe på at vi er et hus som er bygd, ikke på den måten vi tenker. Det står i Bibelen om at vi er bygd av edle stener, av levende stener, står det. og vi er edle for Gud. Så når vi er bygd med edle stener, og vi er levende for Gud, så står det faktisk at vi er bygd sammen med hverandre. Det er det Gud kaller for åndens enhet òg. Når det står, Fatt et annet og omvend deg, slik at husvalenes tid kan komme fra Herren. Husvaler, som jeg sa. En ny begynnelse, en forfriskning fra Herren. I Første Korinterne 2,6 står det For hvem kjente Herren sin, Så vi kunne undervise ham? Så står det, men vi har Kristis sinn i 1. 2, 16. Når vi har Kristus' sinn i våre hjerter, så må vi også finne ut hvordan var det egentlig Jesus levde på jorda. Hvem er egentlig Gud? Salme 55, så står det at vi skal stole på Gud. Så når vi tenker rett om Gud, tenker vi rett om oss sjøl, så vil vi også tenke rett om andre, og da vil vi samarbeide med Gud i troen i vår ånd. Gud har gjort en evig pakt med mennesket, en blodpakt som er bindende. En avtale som Gud gjorde med Jesus Kristus, vår Herre og Frelse. Vi har fått løfte om å ha Kristus sinn. I Salme 112,7 står det Aldri i evigheten skal han rokkes. Hverdagsbibelen sier Vi skal ikke komme ut av balanse. Og Da må jeg bare forfriske litt i med å si sånne åndelige termer. halleluja. La det skje. La det skje at vi ikke kommer ut av balanse, at vi ikke lar oss rokke i denne tiden vi lever. Vi kan ikke skylde på verden vi kan ikke på noen andre. Vi må rett og slett ta oss sjøl i søthårene og be Gud om hjelp til vårt eget liv, først og fremst. Ordspråken i 2319 står det.: Min sønn, hør og bli vis. Styr dine tanker den rette veien. og hva er den rette veien. Ifølge Guds ord så er det Guds ord som er den rette veien. Det står Mange, bruk, det står ikke, men mange bruker å si et sånt ordtak Det er mange veier som fører til roen. Ja, alle, alle vet vi en dag at vi er blitt født og at vi skal dø, det vet alle. Sølvsnoren vil en dag slites av. Da vil ånden vår vende tilbake til Gud. Det vil si, både og frelstes ånd vil vende tilbake til Gud. Men det er Gud som har dommen. Det er Gud som dømmer. Og når Gud dømmer, så er det fordi at åndene, ånden i mennesket vender tilbake til Gud. Det er enten liv eller død. Med andre ord, vi kan selv ta en bestemmelse over våre tanker og gi dem til Herren. Be Gud om hjelp om å skille av tankene som ikke er gode, og ikke er fra Gud. Det står i Bibelen om at noen prøvde å si til Jesus. 'Jesus, du er så god.' Men Jesus sa, 'Ikke si at jeg er god. Det er en som er god.' og Det er Gud, det himmelen og jorden skaper. Jesus Kristus han vil ikke betegne seg som god. Og jeg lurte på hvorfor. Fordi at Jesus tok på seg all synden. Han ble til synd for oss, og da ble han ikke god for Gud. Derfor kunne ikke han rose seg over å si at han var god. Fordi at han tok på seg synden, slaveri, sykdommer, plager og all djevelsens makt, som han prøver å inflitrere mennesker, tok Jesus på sin kropp og bar det på korset. Det står, 'Min Gud, min Gud, hvorfor har du forlatt meg?' Fordi at Jesus han ble ikke god. Han måtte bære syndens skyld i mitt hjerte. På den måten kunne Jesus Kristus sette seg ved Faderens høyre hånd i det himmelske etter å ha betalt en blodpris for vår dårskap og vår dårlige ting. At vi ikke er gode. Ingen er god, står det i Bibelen. Det finnes ikke ett menneske som er godt. Det finnes ingenting godt i menneskets hjerte. For vi kan oppføre oss som dyr. noen hver. Derfor trengte vi at Jesus kom og ga sitt liv for oss, for at vi kunne bli gode innenfor Gud. Det kan komme en separasjonsangst. Og Jeg kaller det for en separasjonsangst. Vet du ikke hvorfor? Fordi at selvmedlidenhet og våre egne tanker som ikke vi gir til Gud, kan bli en separasjon. Det kan også mennesker si. Vet dere, 'Jeg føler ikke Gud. Jeg ser ikke Gud.' og Gud, 'Kan du be for meg?' Og ditten og datten og det ene med det andre. Og så går de bare bort ifra Gud. Jeg bruker å kalle Synden, som ikke blir kjennes, bruker jeg å kjennet, for en sånn skiskytter som bommer på målet. Vi, ser, vi elsker jo sport i Norge. Og Når vi ser på skiskyting, så vet vi bare å, bare at han treffer mål, så er alt i orden. Og Da er det han som kommer til å vinne. Og Vi sekunderer, og vi elsker å sitte der og kose oss med en god kopp kaffe og te og bare heie på som om vi sjøl er på den stadion der. Men... Så er det den skiskyteren som bommer på målet. Og vi bare kjenner i oss ja, nå kommer han til å tape, for han må gjøre en del strafferunder. Men sånn er det ikke med oss kristne. Men vi kristne vi lever mange ganger der ute ifra. Nå har vi synda. Det er ute med meg. Så må jeg gå så og så mange strafferunder. Jeg må bli så og så trist. Jeg må gjøre så og så mye gode ting for at Gud skal godta meg igjen. Men saken er den at det er bare noen pøt tanker som er kommet inn i ditt sinn, så du må bli kvitt. Fatte et annet sinn og omvende deg. Disse tankene kan gi en sånn separasjon ifra Gud, sånn at du ikke er skilt ifra Gud. Det er du ikke. Gud ser deg, og han hører dine bønner. Men i dine tanker så har du fått en separasjon faktisk ifra Gud. Og det kan ende det at du blir både uvenn både med Bibelen og Gud og mennesker rundt deg. Det kan faktisk bli til en plageånd som har mange dårlige egenskaper fordi at du følte at du gjorde så mye galt at det finnes ikke håp lenger for deg. Det var en mann som hadde drept, satt i fengsel, og sa 'Det fins gjerne ikke håp for meg.' Så sier jeg, 'Hvorfor sier du det?' 'Så lenge det er liv, er det håp.' «Ja, Men tenk at jeg har tatt et liv, og kanskje ikke han hadde håp en gang. Kanskje han er kommet til avgrunnen? Kanskje han er kommet her og der? Og jeg tok jo livet hans. Og derfor er jeg bare Jeg må bare dø. Jeg kan bare gå til helvete for den saks skyld. Så sa jeg til ham, 'Vil du det, da?' Nei, han ville ikke det. Men så sa han fins det tilgivelse for det. Ja, sa. det fins tilgivelse for alt. For alt. Det var en prest en gang som ble intervjua. Så sa han det at «Ja, i Bibelen så står det, jo det at man skal ikke skylde seg. Man skal ikke drive hore og det ene med det andre. Så sa han til presten, men du har vel aldri gjort sånne ting. Og så sier han det. Nei, det kan jeg legge handa på hjertet. At jeg har aldri drevet hor. Jeg har, har ikke hatt sånne stygge mortanker i mitt hjerte. Nei, separasjonstanker, At jeg vil skille meg fra min kone. Men du, hvor mange ganger jeg har drept henne. Det er tankene våre som fører oss på villspor. Jeg syns den var veldig god, den der. Da sa presten, 'Jeg tror faktisk jeg må omvende meg, for det er i tankene vi synder.' Det er det som stiller seg opp imot Gud og hindrer oss i å få bibel og bønnesvar. Så Gud velsigne deg. Vi ses neste gang.